Og nå tenkte jeg vi skulle bli litt bedre kjent med deg, Tore. Først og fremst lurer jeg bare på hvordan du tror de fleste, eller hva du tror de fleste tenker om deg. Hvordan nordmenn ser deg generelt sett? Jeg tror de fleste ser meg relativt negativt ut fra det mediebildet som er. Og når du sier de fleste, det er litt gal gammel mann, ja. På ungdomsskolen, Tore, hvem var du? Var du den generte, litt enkle sjelen? Var du bølla alle var enige med? Eller den deilige jentene siklet etter? Eller han rare som ble litt mobba? Nei, egentlig var jeg ingen av delene. Fordi at ungdomsskole hadde vi ikke. Jeg gikk 2 år på realskole, og jeg begynte da å bli så bøllet at jeg fikk sparken fra skolen. Jeg ble kastet ut. Og begynte å jobbe da jeg var 16. Men før det så var jeg, altså du kan si at jeg hadde en sånn bryter på ryggen som het pubertet. Ja. Før det så hadde jeg vanlig oppvekst med å gå på søndagsskolen, med å drive sport, spille tennis, helt standard. Verken damenes Jens eller noe spesielt i det hele tatt. Jeg var på skolelag i håndball, jeg var på skolelag i fotball. Og så kom denne bryteren som het pubertet, gjorde tusj. Og da begynte røyking, drikking, fallout på skolen. Buling, ikke minst. Nei, det ble jo noe av det, men det er nok ikke, var nok ikke så mye av det den gangen som det er nå. Så jeg tror det er mer moderne, men det ble jo noe. Men så bodde jeg, vokste opp inn i Oslo og bodde i blokker, og der ble det i fylla, så gikk vi og slåss litt. Vi stjal biler, innbrudd, og ble ungdomskriminell og ungdomsalkoholiker. Og prøvde å komme ut av det ved å dra på sjøen. Så jeg var ute på sjøen 3/4 år, fra tidlig høsten 63 til våren 64. Og da hadde alkoholen tatt sånn overhånd at jeg måtte bare gjøre et valg, og det valget gjorde jeg, og fikk litt hjelp. Jeg bodde en uke på et sånt misjonssenter inne i Oslo, men da de ville begynne å ha meg på terapi og sånn, så sa jeg, fuck you, du får ikke meg på noe terapi. Så da ble jeg kastet ut der, men så fikk jeg bo på et litt sånn skjermet hybelhus på Grefsen, og da fikk jeg meg jobb. Og bodde der da en måned eller to, til jeg tjente penger nok til å få meg egen leilighet. Og siden jeg aldri rørt hverken røyk eller noen form for dop, alkohol, never. Du våkner om morgenen og innser at alt du har trodd på til nå er tull. Av filosofi, ikke sant? Ja, jeg skjønner, og det skal jeg da svare på. Ja, ja, hva gjør du? Lager du en liste over alt det gale du har gjort og gjør opp for deg? Begår du selvmord med øks? Eller later du som ingenting og håper det går over? Jeg tror jeg ville valgt det siste, ja. Jeg tror jeg bare gir faen og sier, her er noe gærent. Dette går sikkert over. Ytringsfrihet. Hvem burde holde kjeft allermest? Pedofile? Obama? Eller Kristin Halvorsen? Nei, Kristin Halvorsen har jo faktisk god sans for. Så da vil jeg si, og pedofile flyr jo ikke rundt og slarver med kjeften, så da vil jeg si han negeren burde holde kjeften sin. Han er ikke neger. Du, neger er stygt å si. Det er stygt å si neger til mulatte. Ja. Obama burde holde kjeften sin. Obama holder kjeften sin. Jeg mener, hei Obama! Men Kristin Halvorsen er tøff finansminister, og hun liker ikke, vi har samme syn i Midtøsten. Ja. Og jeg tror hun er nærmest voldtatt for å sende soldater og bifalle det der i Afghanistan. Jeg tror ikke hun liker det, så jeg har en viss sans for hun. Ja. Du har 4 barn. Hva slags far er du? Den milde, snille eller stramme, strenge? Hvis jeg absolutt må velge, så hadde jeg vært den litt stramme, strenge. Men jeg måtte aldri velge. Måtte ikke velge? Hvorfor ikke? Fordi jeg hadde en jævla god kone, og jeg hadde gode barn. Altså, de var av god arv. Det var nordiske barn med nordiske gener som oppførte seg. Jeg snakket 4 språk og leste da jeg var 4½. Ja, det gjorde vel ikke mine, men i hvert fall med, jeg hadde en jævla bra kone. Så det var ikke nødvendig for meg å ta fram noen av de to delene. Jeg fikk lov til å være, jeg har vært meg selv. Jeg var en helt normal mann i huset og helt normal far. Men er det noen av de 4 barna dine som følger din filosofi med videre? Nei. Nei? Det svarer jeg nei. Hva sier de til at du gjør da? Jeg svarer ikke noe mer på familien min. Nei, ikke gjør det. Nei. Ja, men du fikk et fint svar der. Skal vi se. Hvem er den perfekte dama, og du skal få noe valg? Pia Haraldsen, Dorte Skappel, Carita Bekkemellem eller Wenche Knudson? Ja, Dorte Skappel har jo sett bilder av. Hun er jo flott dame, så det, da vil jeg si henne. Dorte er nydelig. Du dør, kommer til himmelen og står overfor en svart gud. Hva ville du sagt? Nei, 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 det her går ikke. Send meg nedover. Eller, shit, sorry mann, jeg tok feil. Beklager.
Bare jeg har skutt den. Nei, hadde du det? Hvorfor det? Du kjenner den ikke? Nei, faen. Jeg vet ikke om det var noe svart gud i himmelen. Du vet at Jesus var svart? Jeg er ikke noe kristen. Du må velge en bestevenn blant disse menneskene. Hvem velger du? Rimi Hagen, Shabana Rehman eller Varg Vikernes, altså Greven? Ja, da hadde jeg helt klart valgt Varg Vikernes. Han er gæren, Tore. Han har jeg fått brev av. Ei faen, han er fuckings Rimi. Er ikke det han som er gift med Treskov nede i Larvik? Ja, ja. De nekta jo meg å holde seremonier på en bygdeborg på han, i hans skoger. Hvorfor det? Han gikk jo ut i media. Han turte ikke gått selv engang, så jeg tror han gikk ut gjennom hun Maria Treskov. Eller gjennom skogforvalteren sin. Så fuck Rimi Hagen, sier jeg. Hele den der rikmannsengen er forrædere. Ja, sant for Varg Vikernes. Hvilken forening føler du mest tilknytning til? Ku Klux Klan, FRP eller Norgespatriotene? Ku Klux Klan. Nei, slutt da! Ja, hvorfor det? Nei, altså det har... Ja, de har jo for så vidt en rasekrig da. Har gått, ja, det er rasesiden. Jeg fordrar ikke det kristne elementet deres. Men det hadde jeg vel måttet tåle, for FRP fordrar jeg ikke. Det er falskt, og han, Jesus, han der jødevennen Hagen og hun bilderbergeren Siv Jensen er ikke min. Jeg tar heller Kristin Halvorsen enn Siv Jensen. Og Norgespatrioten har jo anmeldt SOS Rasisme, ikke fordi at de herja med han, men fordi at de nevnte Norgespatrioten i samme setning som Vigrid. Og da var det forholdet slutt. Hvilket type utlending liker du mest? Afrikanere, indre, pakistanere, jøder, russere eller kinesere? Russere holder jeg utenfor, for de er ikke for meg da rasere, da liker jeg kinesere. Jeg har sans for kinesere. Ja, det er det eneste stedet jeg går ut og spiser hvor det ikke er pakkiser, eller hvor det ikke er hvite, det er kinasjapper. Romantikk må vi ta litt, fordi hva er det? Er det middag, levende lys, blonde undertøy og intens øyekontakt? Eller smeller du kvinnfolk over kjøkkenbenken, kjører på med doggy og stapper en sigg i kjeften hennes etterpå? Ja, det er helt klart det første. Jeg har en viss romantikk i meg. Ja. Det var det. Så jeg liker å ha det litt inn i armkroken, og liker å spise litt god mat, litt levende lys, dempet, og ta meg gjerne god tid. Ja, det er bra. Vet du. Jeg er gammel nok til det. Ja, det er bra. Har du dame? Nei, jeg har hatt, og innimellom har jeg, men ikke nå. Det nytter ikke, kan du si. Jeg vet ikke hvor jeg bor, jeg vet ikke hvordan, jeg orker ikke, jeg er stressa. Flytter du fra venn til venn da, eller hva? Ja, det kan du godt si. Nå har Torgrim stilt sin leilighet til rådighet for meg og flyttet et annet sted. Ellers så bodde jeg da i en hybel hos en annen vigrider. Så bodde jeg i et utflyttet hus i Haugesund i halvannen måned. Og ja, det er sånn jeg... Det er ikke menneskerettigheter det. Altså... Jeg har de tingene jeg har bak i bilen min. Resten står stablet på et loft. Jeg er blitt fratatt retten til å bo. Jeg får ikke bodd, og det er det som plager meg mest. Du chatter på nettet, når du sitter og diskuterer med noen på nettet, i månedsvis med en du mistenker er kvinne i ditt liv. Dere skal møtes for første gang. Dere møtes. Hun er iraner. Hva gjør du? Føler deg lurt å få gutta i Vigrid til å vise henne en lærepenge? Eller tenker, pytt, pytt, det er personen som er viktig, ikke hudfargen? Au, au, au. Jeg skal jo være et visst eksempel. Så jeg hadde nok purta litt i fred, og så hadde jeg funnet meg ny etterpå og vært sammen med. Ja. Hadde du innrømt det? Jeg har ikke noe særlig problem med det. Nei. Så du har vært... Jeg har gjort to som vi da kaller blandarase, som er like brune som deg. En er mer brun også, gjort Shiri. For de følte seg, det var den norrøne delen som slo gjennom. Vi er ikke sånn personrasister som vi går for. Nei. Jeg fører rasekrig på vegne av et folk. Ok. Ja. Altså, jeg begynner å se ting mye klarere enn deg. Jeg vet ikke med deg, Espen. Du også?